Ja, hva om det utløses når jeg for eksempel på romantisk middagsdate med kjæresten? Eller når jeg på besøk hos bestemor? Hvordan går det på jobb da, Halvar? Jo, det går faktisk ganske bra. Når jeg prøver å imponere folk med å jonglere med egg. Når jeg prøver å koke en kjempegod suppe. Nei, men hva det du lager? Når jeg prøver å fortelle en dårlig vits. Og så var det norsken og svensken og dansken som tog dans, og så tar svensken og så ser han. Jeg skjønte ikke det. Eller når jeg på do og tisse. Når du kjeften! Klart det stort! Når jeg for eksempel prøver å bygge et korthus. Når jeg hjelper til i hønsehuset. Eller når jeg skal desarmere en bombe.